Ja, da har vi vært så heldige at vi har fått lov å komme på besøk til Mari Friestad og Jan Petter Gjertsen her på Østre Hauge i Farsund kommune, der de har bygd et flott laustrøsfjord. Og siden vi fikk lov å komme her, så har jeg lyst til at du, Jan Petter, sier litt om drift og hvordan det driver her ute. Det er jo et fjør som er bygd med en robot melkproduksjon. Vi skal basere den fremtidige driften på godt og vel 500 tonn, men for øyeblikket så leier vi litt mer, så akkurat nå på grunn av kvotetallet så kan vi produsere litt over 700. Vi har jo en del lammekyr, og får alt frem til slakt. Alle dyrene vi produserer. Hvordan er det med fôrgrunnlag og sånt her ute? Har du nok fôr og er selv forsynt på det? Ja, jeg har plenty. Så akkurat for øyeblikk så holder jeg på å bygge om det gamle fjøset som Jan Ove vet. Så det skal komme en god pris på den innredningen der før vi er ferdig med den her. Nå har vi fått lov å få en liten sånn en guidet tur gjennom fjøset, og det første som jeg har lyst til at Jan Petter og Mari forteller litt om, det er den kalveavdelingen som de har lagt til her. Så Jan Petter og Mari, de hadde sikkert noen tanker når de planla hvordan de ville ha det. Ja, vi, som du ser, så stender alle dyrene åpent i samme bygge som resten av dyrene. Det er jo et fjøs med naturlig ventilasjon. Og vi har tidligere hatt kalvehytte, så vi har jo sett at dyrene er veldig godt av frisk luft. Så hadde vi noen ideer selv at de kan lage binger der det bare var godt klima for dyrene. Og etter en tur ned til i Nederland, så endte vi opp med noen ideer, og Inge, han tegnte videre for oss, og så ble det sånn som det her, og dette er noe som virkelig fungerer, og det er ganske lettstelt i forhold til mange andre løsninger. Du, Mary, jeg stod og sitter på disse her kalvene, de er fantastisk flotte. I tillegg til denne her tekniske løsningen, så må det være et eller annet stell som du har gjør for å få de så fine og friske som de er. Dette er bare helt normalt. Ja. Du må jo stelle godt med de. Nei. Finne og kikke om de og... De får melk, tre ganger til dagen. Ja. Ja. Ja, vi ville jo ha et fôringsopplegg på kalven som var enkelt. Så vi valgte jo å kjøre kalvedrikkautomat. Og vi ble jo kanskje avstemt mot det da, men jeg føler ut av en grunn til å være så negativ med kalvedrikkautomat. Jeg kan jo bare se tydelig på dyrene at det fungerer 100%. Men det er klart at hun jeg bor ihop med, hun er nok så nazi til å passe på at det blir vasket og rengjort som det skal. Og da virker det. Da har vi tatt et steg lenger inn i fjøsen, og da kommer vi til det som vi liker å kalle for en velferdsavdeling. Jan Petter og Mary, det har lagt en del tankevirksomhet og penger ned i det. Kan du fortelle litt om bruken og litt sånt? Her står jo deg som er nykalver og brunstige, sånn den kua der som er just på siden her. Vi er kalvingsbringer, det blir jo brukt til å sette inn brunstige, sånn at ikke de hopper ned og ødelegger andre kyr. Og de som trenger litt ekstra vedlikehold, de stender i denne avdelingen. Det er den viktigste plassen i hele fjøset. Det er her alt skjer. Og når dyrene er her, så er det jo fantastisk kontroll på hvordan ting ligger an.
Av og til er det hakkekyllinger, det er godt å ta vare på her. Og innimellom så er det en som er vondt i et bein eller trenger noe ekstra stell, så er dette plassen for dem. Avdelingen har jo egen tilgang til roboten, så det er at dyrene sirkulerer inn og ut av melkeroboten som det passer dem. Og innmelking og sånne ting i melkeroboten gjenger jo også veldig lett når du har denne avdelingen. Den er konstruert på en måte som gjør at vi kan sette nykalver kvige i en smal gang og ta de inn i roboten derifra. Og setter du da en eldre ku bak, så slutter den kviger på seg uten at du trenger jago. Og ting gjenger bare lettvint. Det gjenger seg selv. De pengene som er brukt på denne avdelingen, de er virkelig vel anvendte. Det som jeg har lagt merke til går igjen her i fjøsen, det er at det er veldig fokus på detaljer og ting skal være praktisk. En av de tingene som jeg likte veldig godt med en gang jeg så det, det er finishen på betongarbeidet og sånn. Si litt om hvordan det tenker, eller tenk med det gjort det. Og når dette var ferdig støypt, så var det en del nubbe, betongsprut. All betongen tog vi jo inn med pumper. Så vi hadde betongoverflade som jeg ikke var fornøyd med. Så her rente vi opp med å slipe ned stort sett alt det som er betongmurer før vi valgte det. Og sånn det er nå, så kan den ta på det som er av murer uten at den henger fast eller ødelegger nevene. Og renholdet er jo 100 ganger lettere. Nå har vi beveget dere litt lenger inn i fjøsen, og det som jeg legger merke til her, det er utsiden. Jeg har lyst til at du, Petter, sier litt om hvem vi ser den ene veien og hvem vi ser den andre veien, for det er nok så fascinerende. Ja, det er ikke så lett å se i dag, men vi har jo havutsikt, vi har jo Nordsjøen rett ut i front av fjøsen. Og gården er jo bygd på noe av den eldste landbruksjorda i Norge. Andre veien så har du jordene, og du har Huseby Kongsgård i bakgrunnen. Og litt lenger borte så ser du husene i byggefeltene der i byen. Men selv om vi har i grunn en god utsikt, så plasserte vi fjøset litt lågt og greit, så det at et bygg på over 2000 kvadrat, det ruver ikke så mye her alligevel. Det ble jeg veldig fornøyd med plasseringen. Ja, så vil jeg takke Mary og Jan Petter for en veldig interessant, lærerik omvisning her på fjøset. Tusen takk for at du ville bruke tid av dere på meg og tilføre meg litt kunnskap. Tusen takk. Vær så god. Okay, clip.